Det norske MMA-forbundet presenterer Halloween Fight Night i samarbeid med Hønefoss Fight Gym, sponset av Fighter, Peppes Pizza og Dokumentpartner. Kilo fra Hønefoss Fight Gym. Han har holdt på i 8 måneder. Veid inn på 67,7 kilo. Ta vel imot Johan Parthaugen! Kickboxing i cirka 5 måneder. Veien inn på 67,3 kilo. Ta vel imot Nils Henrik Tjekkum! Fortsätt!
Kristians. Kom igjen, Hansen. Ja, inn i Kristians. Ja, ja. Ta senter! Kom igjen! Ta senter! Ta senter! Ta senter! Ta senter! Ikke ta senter! Gå, kom igjen! Der, ja! Ja, fortsett! Inn, inn! Ja, ja! Fortsett
Ville, blått hjørne, Johan Pettersen!